Heisan, heisan, og velkommen til runde 2 av Kragerø Open Frontline. Vi er som sagt i Kragerø. Her har vi Lead Card Open. Det har vi. Turneringen er sponset av Gure Disc Golf. Ja, det vi får. Her har vi Morten Brenna, han leder med minus 8. Han snakker i telefonen her, men nå må han fokusere, for nå er det rett og slett Lead Card. Tommel opp, og let's go. Sammen med Joakim Olsen Røynås. Spiller for Lillesand Frisbeeklubb. Spilte en even runde, så Brenna har jo en veldig god ledelse her. Ja. Og Remi Jonsen, han er fra Sørfjell Frisbee. PGA rating 9.17, men Matrix den er oppe på 9.50 eller et eller annet sånt, så han er ikke dum. Han er ikke dum i det hele tatt. Nikolai Aasen fra Stovner Frisbeeklubb. 8.94 rater. Vet ikke så mye om han her egentlig, så er jeg spent på å se Stovner Frisbee, det er jo kanskje, da er det mye åpne lange kast. Og her er det ikke er det lange ikke det. Og ikke åpne, så det her blir spennende å se rett og slett. Det blir det. Her ser vi hele leaderboardet. Det er, ja, det er mye ukjente navn for min del, men ja. Det er nok det. Ganske jevnt over, bortsett fra den ledelsen som Brenna har. Så det er mange som ja. Kan klatre og opp og ned. Her er det opp, mye opp, klatrepotensialet, det er absolutt det. Da er vi i gang med runde 2 snart. Der, ja, tenker jeg. Det er en påline. 95 meter par 3 med greit grei del høydemeter nedover. Det er ganske lav ceiling, så det viktigste er å holde seg under den. Og så er det et par mando her og der. Det er en dobbelt mando, ja, som du må gjennom. Og så er det OB venstre, høyre og lang. Og den OB'en på venstre siden kommer faktisk veldig fort inn i play. Så du kan gå enten backhand, da må du ha noe som flipper litt, eller forehand, sånn flex-aktig. Men det er vanskelig å komme helt frem til korg her og ta birdie. Ja, nå gjør gutta seg klare her. Jeg vet ikke, var det golfstart eller var det shotgun? Det var golfstart alle rundene. Alle rundene, ja. Det er ikke dumt. Eller begge to, bortsett fra... Alle to rundene. Alle to rundene, bortsett fra Final Six. Ja. Brenna går med fleksen, men drar den mye over. Det er mandomis faktisk. Det er rett og slett mandomom. Det er ikke sånn han vil starte denne runden, tenker jeg. Det er ikke det, altså. Brenna forventer å treffe den mandoen. Ja, Joakim Olsen Røynås holder på å treffe Tobias her. Han gjør det. Joakim, men det ligger greit der. Ja, han er utrolig god på de der heiserflippene. Ja. Med low ceiling, så følg med på det. Og Dremi drar den greit til høyre der, men jeg er ikke helt sikker på om det... Han tar, velger å ta Reety, ser det ut som. Ja. Jeg tror ja, men det var fordi han traff de her strømledningene. Det var, ja. Det her var ikke en PDGA-turnering, så da var det en egen regel som de kom opp med, at de strømledningene som er utrolig midt i linja, hvis du treffer de og går OB eller mandomis, så får du lov til å ta Reety uten straffekast. Det er ikke dumt. Så det er ikke dumt. Det er en regel, ja. Så det ser ut at det var det Dremi gjorde her. Ja. Så har vi Nikolai Aasen her. Velger backhand. Ja. Det er nok det som er mest vanlig, tenker jeg. Nå vet jeg, nå var ikke jeg der, men sånn som hullet er satt opp, så tror jeg det er mest naturlig for folk. Men han går i hvert fall gjennom veldig mye. Ja, det var han utrolig bra kast. Litt, litt lokal gjennom venstre siden, men det må nesten til. Ja, her ser vi Dropson. Ganske snill. Morten legger seg bare opp med en rat-type. Ja, det er mye rat for Brenna på denne banen. Den er, ja. Han liker den inne i skogen her. Den er ikke dum. Joakim. Ah. Har putta, han putta seg bare inn for en par, tror jeg. Par er helt greit på det holdet. Ja. Nå vet jeg ikke helt i runde 2, men i runde 1 så var det faktisk ingen birdie, så jeg lurer på om det var 0 i... ja, i hvert fall 0 i runde 1. Ja. Så det er ikke et lett hold å få birdie på. Her har vi i hvert fall en birdie putt her. Mulighet til å bli en av få birdies her, Nikolai Aasen. Ja, blir litt lav på den der. Den er jo litt oppover putt, så... Den er litt oppover, det er absolutt ikke en lett putt. Og så spiller nok litt nerver inn her også. Jeg vet jo ikke, som sagt, så veldig mye om han her spiller, men jeg tror nok ikke han har blitt filmet så veldig mye før. Og da er jo det litt ekstra nervepirrende første gangen. Er det her en annen dag, eller er det samme? Dette her er dagen etter første runde. Ja.
det var, så det var en runde hver dag. Det var en golfstart på lørdagen, og så golfstart på søndagen, og så ja, finale 6 hold senere på søndagen. Ja. Ja, to par og to bogeys. Ikke sånn veldig bra start, men greit nok. Ja, da her har vi hull 2, det er par 4. Ja, og kun 78 meter. Ja, det er jo ikke så normalt. Og det er fordi det er mye trær, lavt tak og oppover. Så du kan enten gå en forehand som er rett til stabil gjennom gapet, eller en backhand som flipper og turner litt over. Men begge to så må du holde det lavt for å... Ja, og så er det jo OB her også da, både høyre, venstre og lang. Så, men den venstre er den som kommer mest inn i spill, så det gjelder å holde seg litt på høyre sida. Ja. Joakim tok et kast på Morten på hull 1. Han gjorde det. Jeg tror ikke det er den starten Morten hadde ønsket seg. Det er meget fint kast fra Joakim da. Det er vel nesten så bra du får det. Da har han en 30 meter for eagle. Som du sa, veldig god på de her flip-up kastene. Skal vi se om Nikolaj også klarer å følge den linjen også. Kaster og backhand. Ja, den ble litt tidlig. Litt venstre. Men ser til å være en god kick, for det, du havner fort i OB langs den venstre siden der, altså. Så ja, har vi brennet playet. Ja. Det er ikke forehand, det er ikke backhand. Eller det er forstått backhand, men det er backhand, men ikke er, langs fairway. Det er høyt opp, og egentlig bare komme så langt som mulig, tror jeg. Ja, det er et eagle play, men hvis han ikke får eagle, så får han ofte birdie. Han prøver faktisk å lande denne her i roller, og så er det ikke så mye, den kanskje ruller så langt på grunn av underlaget. Så da er det bare å lande omtrent sånn. Ja, der har han en grei puttekur, vil jeg tro. Ja, 5 meter bak Joakim, så ligger utrolig bra der. Ja. Og Dremi, han kaster over backhand, men går for det vanlige fairy, fairing som vi snakker om. Lander vel litt kortere enn de to andre som... som kaster lenger opp. Men her skal han greie. Veldig grei approach der. Ja. Så lenge du ligger oppe og inne den, på den flata, så ligger du ganske greit. Nikolaj Åsen lå litt verre, og da blir det fort vanskelig å hente seg inn igjen også. Ja, den det må jeg kunne si var veldig bra. Det var nok et veldig bra innspill. Vanskelig ja, å se hvor trangt det var, men jeg tipper det var ganske mye trær i veien. Han får en grei par, og Dremi så ut til å putte seg inn til kurv, gjør han ikke? Jeg tror den ble litt kort, og kanskje bak en busk. Ja. Den til Dremi, så han har nok en liten putt. Han så ikke helt fornøyd ut, men det kan jo hende han... Da ser vi Joakim med en... Oh! Det var ingen forsøk, det. Ja, det var rett i cage for Joakim. Joakim har jo en veldig push-putt. Han har det. Det er vel så å si null rotasjoner på disken. Ja, fin birdie fra Dremi her. Fin birdie fra Morten nå. Så er det vel par på Nikolai og birdie på Joakim. Ja, og det vil jeg si... Joakim har vel egentlig den enkleste birdien han kunne drømt om. Han har det. Og det men det er ganske bra spilt hold av Carlef, for det er fort gjort å komme i trøbbel. Ja, Nikolai lå jo i trøbbel, men så spilte han greit i par, så det var jo veldig bra. Han gjorde det. Nå er vi på hold 3, det er kun 54 meter, men ganske langt oppover, så det spiller som en del mer. Så har du jo to utrolig trange gaps her. Et forehand og et backhand. Forehand gap er nok litt mindre, men mange spillere synes jo det er lettere å treffe gaps med forehand. Ja, for de som så runde 1, så er det i hvert fall kjent med at her er det mye trange fairways. Det er det. Der ser vi et eksempel på å ikke treffe fairway. Ja. Det var ikke mye han bommet med der, men enda rullet, opp helt greit. Du kan jo kikke langt vekk. Jeg ruller litt også da, så jeg vet ikke hvor godt han ligger der, men... Nei, og så skal du nevne at Korgo står jo oppe på en liten haus, så det er ikke lett å putte der, og det er fort gjort å putte frem og tilbake. Så du vil ikke ha en lang par putt. Brenna går foran. Hammeren rett i, i nærmeste ja, treet. Tommel opp til kamera. Kanskje litt ironisk tommel opp der, ja. Nei, jeg tviler på at han var fornøyd med den der. Nei. Så ærlig må vi kunne være med Morten. Ja, og Dremi treffer gapet nydelig, men den ble litt lav dessverre.
Ja. Vi skal ha en, et greit innspill, eller? Da skal han ha ganske greit innspill. Det er ikke det letteste layupet, for det er ganske ulent rundt korga, men absolutt mulig. Ja. Nikolai tar seg tid her. Det er jo kanskje ikke den beste tiden vi har på banen. Nei, det er jo en del tider på banen som ikke har kunstgress. Det er jo på de korte holdene her da, så på de aller fleste så går det greit. Den ser fin ut. Ja, ligger på toppen der. Ja. Cirka. Krøyp akkurat over høyen. Nå har vi Morten her. Han kaster forehand igjen, men denne gangen er det vel ratten som får kjørt seg, kanskje? Eller? Det så ut til å være en rat, ja. Du sa ikke helt hvor den landet, men... Nei, litt dårlig catchcam her, Tobias, men... Ja, det er egentlig bare skjerp seg. Ja, jeg må nesten... Alternativ. Ja, jeg skal det. Ja. Joakim kaster vel helt greit, lander på toppen og har en kanskje 10-15 meter, eller? 10-15, men det er en skummel putt. Ja, det er for så vidt sant. Det er OB bak, eller? OB, ja, det er et stykke bakken. Bak, men det er jo veldig drop-off, eller veldig fall. Morten går for den, rett og slett. Ja, det er ganske vilt å gå for den der, altså. Men ikke god start for Morten på runde to heller. Går for en bogey her også. Ja, det er ikke det. Vi så jo en meget god backnine på runde 1 for han, da, så det er jo lov å hoppe på det den runden da. Det er alltid mulighet for å hente inn mange birdies på banen, så det gjelder bare å være tålmodig. Her har han en ganske lang bogeyputt, faktisk. Shouta til Team Lilleputt bakke der, da. Så, Team Lilleputt. Oi, airballer den, Morten. Det trengte han ikke nå. Han lå litt lenger unna enn det jeg hadde trodd, faktisk. Jeg trodde han lå til en grei putt, men... Tror han rullet litt på den forrige putten. Det her er rimelig høyt oppover, da. Ja, det er det. Det er ikke lett å putte oppover. Da skjer veldig fort det, at du får litt lite høyde. Men bra par der av Odremi. Ja, det er... par er ganske bra på det, vil jeg si. Fin putt fra Morten, dessverre. For en dobbelt bogey, så... Han ligger jo rett og slett pluss 2. Og... Joakim har vel hentet... Nå får vi se hva han får på det hullet her, da. Men... til nå har han hentet tre kast. Hvis matte og hueregning er på plass. Nei, jeg tror jammen det stemte. Ja. Og tre kast på tre hold, det er ikke noe du er misfornøyd med. Nei, så nå er det jo bare fem kast. Der blir det jo to kast, da. Ja, det var jo. Men fortsatt to kast, det er bra det. Der fikk vi jo se den litt kule putten til Joakim da. Når han tapper inn, så bruker han en sånn merkelig turbo. Ja. Så nå er det... Ja, her er vel fire i hvert fall. Det her er et av tre islandhold på banen. Det er 70 meter, men nedover, så det spiller ikke så veldig langt. Du må egentlig bare kaste noe overstabilt på backhand, og så prøve å skippe så langt opp den bakken du klarer. Men å komme helt opp til korg, det er ikke så veldig lett. Det er vanskelig, rett og slett. Her ser vi at Remi har tiden. Går litt lavt. Ja, eller i hvert fall litt breit, og da skjer jo det. Ja, så er det OB, rett og slett, så da... Og da er det en drop zone på rundt 10 meter. Ja. Så mange drop zoner på OB, vil jeg si. Joakim kaster jo meget bra her. Ja, det er vanskelig å gjøre veldig mye bedre enn det. Så han har en grei birdie putt der. Litt cirka på sirkelen, eller? Omtrent det. Litt utover, kanskje. Nikolai kaster også veldig fint. Ligger seg litt bak Joakim. Brenna trenger sårt en birdie nå. Ja, han har ikke startet veldig bra. Kaste Snoopy inn her. Ja, det er ikke dumt. Nei, nesten nye favorittisken virker det som. Ja, det... Oi. Går autobans igjen. Ja, men enda en OB det. Ja, nå kan Joakim ta enda et kast. Ja, her ser vi drop zone, så det er jo... Jeg tror nok Morten forventer å sette den putten, egentlig. Ja, det er i hvert fall en putt han ofte setter. Det er det. For den avstanden. Men det er jo... Ja, omtrent sånn da. Det er nok det han ser for seg. Ja. Det er
Det er jo alltid vanskelig å sette putt fra dropzone, men ja. Det der så jo rimelig lett ut. Det gjorde det. Ja. Og, men den trengte han altså. Ja, fin replay her. Den var fornøyd med. Ja, den smaker godt. Så har vi Nikolai. Han har vel også, han har birdie putt. Ja, nå har vi Nikolai og Joakim ligget til birdie. Regner med kanskje å se. Ja, ok, treffer cage der. Men Det har vært litt mye lav på puttene til nå i runder, så håper han klarer å fikse opp det utover runder. Joakim får ta et kast på måten. Nylig putt. Ja, veldig bra putter. Utnytter situasjonen, rett og slett. Og da har han i hvert fall tatt tre kast. Ja, det ble bogey på Dremi og par på Nikolai. Og så er vi på hold 5. Bare en 122 meter par 4, men den føles veldig mye lengre enn det. Først så går du litt oppover, opp på den bakken her. Og så går det egentlig ganske mye nedover på slutten. Men altså, det er jo masse trær da. Du må prøve å kaste noe rett frem, enten en fairway eller distance på første kastet. Og så har du en approach som er ganske vanskelig, for du må prøve å holde disken veldig rett ned mot korga. Og ikke fade noen av veiene, for der er det selvfølgelig OB. Ja, Joakim går nok en flip-up. Flip-up drager. Får vel et ganske greit kick, eller? Et greit kick der. Ja. Faktisk ganske nærme OB-en, men så ut til å være safe. Og da skal han ha et spill videre. Birdien på dette holdet er utrolig sjelden, så klarer du å spille inn for en par, så tror du er fornøyd med det. Nikolai kaster, ser ut som at det er en fairy driver. Treffer det nærmeste tre. Ja, det er jo et gap som er ganske lite der, men par tre meter, det er ikke mye å treffe. Nei, men du vil jo absolutt treffe det. Det blir mye vanskeligere hvis du ikke treffer det første gapet, for da er du plutselig på bunnen av den bakken i tillegg, den ja. Første bakken der. Morten, går nok en, skal vi tippe T-bird, eller? Jeg tror nok det var en T-bird, og veldig bra drive, litt høyere, men jeg tror han er fornøyd med lengden i det minste. Sistemann og Dremi. Den ser vel fin ut. Litt lav, kanskje? Ja, litt lav og venstre. Så det blir nok mest sannsynlig ikke noe birdie derfra. Men man vet aldri. Man vet aldri. Hva er det for å se her, da? Ja, det ser vel ut som et frisbeekast med en såkalt backhand. Ja, fra Nikolai, rett og slett. Det er Nikolai Aasen her. Egentlig ganske heldig som kicka helt ut på åpne flater. Det var ikke så dumt da. Kanskje var det han prøvde på. Ja, hvem vet. Ja, det kan jo hende. Nei, jeg tviler på det. Nå må han egentlig bare prøve å komme seg over haugen og så bort for en bogey. Det tror jeg nok er det beste han kan håpe på her. Ja, har vi egentlig et veldig bra kast. Ja, det var jo egentlig kjempebra. Bitt litt lokal gjennom høyre sier der, men ligger veldig greit i bånd der. Ligger faktisk en parputt, gjør han ikke det? Ja, lang parputt. Ja, ja. Men han ser kurva i hvert fall. Det er en god start. Joakim traff noe i trær og kom litt kort. Så det ut som. Den var veldig fin fra Joakim da. Nei, fra Odremi. Odremi med en passer sjelden forehand. Foran får vi fra Morten nå. Det var nok en rat, vil jeg tro. Den blir nok OB, ja. Det ble litt mye nose-up på den. Og da har han en lang parputt plutselig. Ja. Det er nok et kast han ville hatt tilbake der, Joakim. Det så ut til å være et ganske greit innspill med en 3-4-3. Men det er jo det du sa med nedoverbakke da, som går slakt nedover mot venstre. Det er jo skummelt å putte nedover da. Ja, fint innspill der av Nikolai. Morten fra OB. Setter den nesten, men den ble litt høy.
Og Remi datt litt ned i siden her. Ja, legger den greit opp. Det blir en bogey på Morten. Ja, utrolig tøff start for Morten. Det er ikke det han hadde sett for seg. Dessverre en bogey på Joakim også, ja, han... som henter seg noe kast her. God par på Dremi, som save redder det fra å bli en bogey frame. Ja, rett og slett bra. Ja, Dremi på hold 6, 70 meter par 3. Ja, bratt nedover, og så går du inn 20-30 meter til høyre på slutten. Så det viktigste er å komme seg ned i bånd, og så gjerne en liten fade på slutten. Så du kaster gjerne en forehand med noe oversabilt. Oversabilt putter, kanskje driver. Eller kanskje mid. Eller kanskje mid. Den så... ja, den så veldig fin ut. Så veldig fin ut. Det så ut som at den turner litt mye, men den fader nok gå, tydeligvis. Oi, jeg tror han bommet gapet litt der, Joakim, men... gjorde han det? Jeg synes det så ut som at han traff det. Mulig. Han kom seg i hvert fall godt ned, så det er vel det viktigste. Lykker til en grep ut, så da... det er vel greit. Den blir litt lav fra Nikolai, men kommer seg over kanten, og da har han en putt. Han har en putt der. Så er det jo brenna igjen da. Trenger vel ikke å si så mye om det. Han gjør sitt. Han kaster en roadrunner høyt opp. Eller roadrunner. Roadrunner. Hvis vi skal ta det på språket til Morten. Språket, ja. Den ble litt lang. Så ikke helt samme resultat han hadde i runde 1, men... ja, tror han har en mulighet til å hente birdie her også. Den blir litt fell litt fort. Fugler i bakgrunnen. Ja. Er det fugler på scorecard i tillegg? Nei, ikke for det i hvert fall. Ikke ennå. Den var i hvert fall høy, den putten. Så ja, han har foreløpig vært litt lav, men en som setter det i kurva, det er jo Dremi. Ja, veldig solid på puttinger til nå. Og så har vi jo Joakim. Han har vel bommet en av disse her turbo-tappingsene noensinne. Ja, det ser jo ikke, så lenge han har holdt på med det. Det ser ikke trygt ut. Det ser ikke trygt ut i det hele tatt. Men, Han får det jo til å funke, så da det er det greit. Da er det greit. Sier et eller annet til kamera som ikke er for mye med, men i hvert fall han fikk birdie, så da... ja. Og grei tap-in der på Nikolai. Ja, tap-in par, rett og slett. Og da er vi på et av banens letteste hold. 53 meter par 3. Går litt nedover. Men du har ingen veldig tighte gaps i starten, så det er veldig åpent veldig lenge, og så må du bare prøve å komme deg inn i den åpningen som droner og flyr nå, med gjerne en oversabil, en putter eller midrange. Ja. Og så har du litt backstop også, så det gjør ingenting å gå bitt litt lang. Det så ut som at det var litt mye av nice, men den treffer nesten catch cam, og da er det vel greit, eller? Ja, jeg tror nok den snakker seg gjennom et par trær, men han lander godt innenfor sirkel. Kaster faktisk veldig mye nedover på det hullet, så folk legger mye anise på det, rett og slett. Ja, det er nok lettest å komme inn med en liten flex gjennom det gapet, for du har et tre rett foran tien, litt ja, sånn på høyre side. Så du vil legge en liten flex for å holde deg godt under det. Den ble litt venstre, men det er mulig å snikke gjennom. Han gjør ikke det, han treffer ikke tre, men han har en lang putt. Ah, jeg trodde du spurte, er det valpål? Nei, om han gikk på den luka. Nå brenner kastet en snupe her igjen. Kjører standstill. Det er en avstand som Morten skal være veldig trygg på, men... den glapp tidlig ut. Den gjorde rett og slett det. Men han har fortsatt en putt da. Ja, han har en putt. En som ikke har en veldig lett putt, det er Joakim. Ja, og jeg lurer på om han sa det at det var en vanskelig layup det han hadde der. Men han klarte jo igjen et ganske godt run. Satt hun nesten jo. Ja, han gjorde det.
Nikolai for birdie. Ja, enda en birdie sjanse han virkelig vil ta nå. Airballer den. Han har rett og slett ikke hatt noen birdie til nå. Ja, ikke det. Det har vært litt tøff start. Håper han klarer å finne putten utover runden også. Morten får sin andre birdie. Han har også han hatt en tøff start han også. Han har det, men han setter den birdien. Og det hjelper i hvert fall å, med, i riktig retning. Ja. Og Dremi boomer dessverre. Litt så pysete på putten, men han tar en par og tar ja. Han tar i hvert fall ikke en bogey da. Si ja, par er bra, er det ikke par, det du sier? Det er det vi pleier å si det. Det er for så vidt sant. Ja, ikke så veldig på dette holdet, men greit nok. Par er greit nok. Ja. Det er det nye. Hull 8. Ja, det er 75 meter. Utrolig fin fairway med gress langs hele greia. Du kan enten kaste, altså du kan kaste både overstabil putter, midrange og fairway driver. Det viktigste er å kaste noe som går rett frem og så avslutte litt til venstre. Ja, et så. Veldig naturlig kast hos mange. Mm. I hvert fall de som liksom kaster backhand høyre. Morten må jo vel kunne si hva er heldig her. Ja, veldig heldig der. Kaste en rock 3, men dra den godt ut i høyre siden. Godt fornøyd da, det må vi. Ja. Det er bra. Må ta det du kan få. Ja, man må nesten det. Dremi kaster med en gang. Kaster en driver ser ut som, men fader ja. Litt for tidlig. Litt lav på venstre. Og Dremi er jo en spiller som tar seg veldig lite tid. Han bare ja, han tenker seg ikke om, bare stepper opp og kaster kastet sitt. Han tenker nok litt, men ja, jeg har ikke helt spurt han nøyaktig hvor mye han tenker. Men fint kast der av Joakim. Veldig fint der Joakim. Ligger på 7-8 meter kanskje. Ja, kaster rett frem, og da ligger du inne i sirkel. Nikolai, kanskje et av de mest åpne hullene til nå. Ja, men et av de mer åpne, selv om det er en, et godt cap her også. Der fikk vi se et fint kast fra Nikolai. Ja, han har enda en birdie mulighet. Ja, prøv å sette den putten der. Og brenner for en lucky birdie her. Ja, lucky drive, veldig bra putt. Og da er det greit. Da har du gjort det fortjent. Ja. Han svarer da. Han svarer. Joakim svarer, og nå er det fem kast forskjell. Ja, Joakim har gjort en veldig god jobb på å presse og brenne tenor i runder. Han har gjort det. Og Dremi tar en par etter et litt kort første kast. Mens Nikolai har en birdie putt her. Han har en birdie putt. Jeg håper han setter den her nå. Ja, han må få litt selvtillit inn til, til back nine. Han trenger det. Ta seg god tid. Det er i hvert fall det er i hvert fall viktig det. Han setter den. Ja. Der sitter han midt i. Midt i. Fin og putt. Så er vi på hold 9. Det er enda en veldig kort par 4 på kun 118 meter. Så er det jo trangt. Ja, her var det CTP i Open, så du kommer vel til å se et par Open-spillerne gå for Eagle. Men hvis ikke, så kaster du kanskje en bittelitt flip i enten putter eller midrange, og så prøver å bare gå rett frem. Og så er det fint å fade litt til venstre på slutten, for da har du ganske åpent, og så tar du det innspillet du kan få. Her var det longest drive, var det ikke det? CTP var det CTP her. CTP var det, ja. Mm. Så Morten sa jo det i forrige runde at han hadde egentlig tenkt å legge seg opp, men når han fant ut at det var CTP, så måtte han jo gå for det. Ja, da må man bare gønne på når man heter Morten. Det er sjeldent. Den ser vel den så ut til å ha linjer, men den ble bitt litt høy. Den ligger vel helt greit. Greit. Ja, lurer på om han slo sin egen CTP der. Ja, det så sånn ut. Hvis det var samme CTP som han tok i går. Den ble tidlig. Glapper litt, ser det ut som. Nikolai her kommer fra en birdie. Se om han klarer å hente noe, finne flyten her. Ja,
treffer fairway veldig fint der. Og så fade litt inn i venstre sida, men der er det ganske greit åpent. Og tipper jeg og Dremi prøver å gjøre akkurat det samme. Ja. Med enten en putter eller en midrange her. Og hvis den holder. Ja, det er ikke så ille det. Nei, han ligger jo innenfor innenfor rekkevidde. Ja, Joakim bare putter seg ut i fairway her. Mens Odremi må ti til noe patent pending her. Han måtte visst det. Jeg synes han løser det ganske fint. Ja. Det er litt kort og lav, men da har han en lang putt, kanskje kort kast inn. Nå ser vi forehand til Joakim her. Det har ikke vi sett så mye av til nå. Nei, jeg tror han prøver å holde seg litt unna forehand. Men det ble litt lang. På, ja, men han gikk 10 meter lang, hvis jeg ikke husker feil. 10-15-20 meter lang. Nikolai går ikke for langt i hvert fall. Han treffer det nærmeste treet og ja, stopper rett opp. Han skulle nok gått litt lenger der, Nikolai. Ja, det var nok det han prøvde på, men den er i hvert fall fin. Den var fin. Da ligger han til en grei putt for par. Ja. Ja, Morten jump putt jo her for Eagle. Går faktisk langt der også, eller? Ja, jeg vet om det var langt, vet jeg ikke, men han, langt eller park? Han traff i hvert fall noen trær og ligger nærme. Ja. Og Dremi og putter seg mot kurv, men går litt kort. Og setter den litt lavt, den putten. Det blir en tung birdie. Nei, blir det bogey eller blir det dobbel? Det blir et eller annet i hvert fall. Det blir i hvert fall logget det samme for Joakim her. Han hadde utrolig mye trær i veien der han lå. Har ikke en lett comebacker her. Han har ikke det, og den får nesa litt vel mye ned. Det blir rett og slett litt pluss på i hvert fall to av gutta her nå. Ja, det blir det. Jeg tror, ja, men dette her var et av de vanskeligste å holde på banen. Det selv kan stemme det. Så det viser en fin par fra Nikolai. Etter å ha truffet et tre på andre kastet der. Et par her, det er helt greit. Morten her for birdie. Ja, det skal være tap-in for Morten. Den sitter den. Og da har han endelig jobbet seg tilbake til der han startet. På ja, minus 8. Ikke sant. Han har tre birdie på rad nå da. Han har det. En turkey. Det ble en tung dobbel på Joakim. Bogey på Dremi da. Det ble det. Og det var alt. Det var skjedd for oss denne. Det var alt det vi hadde. Det gikk så susende fort. Og da vi har rett og slett samme, er det samme resultater, eller? Ja, det ser jammen sånn ut. Joakim på even spilte seg ganske greit minus, men så ble det litt pluss på slutten, og Morten spilte seg også litt opp, men så litt ned igjen. Ja. Så det er egentlig bare å følge med på backen her nå, så får du se hvem som går inn til finalen. Det er fortsatt masse trær å treffe, og ja. Morten kan fortsatt kaste vekk den ledelsen, så absolutt. Så er det egentlig bare like å abonner, kommenter, del. Og så sier vi egentlig bare ha det bra. Ha det bra.